finalen i ungdomsklassen gått, og Madeleine Berheim Skår har altså vunnet ungdomsklassen på Jade, Jade som jeg kalte den på norsk, men det var feil. Har du et kallenavn på den på stallen? Baby, egentlig. Åh, det var så baby, for jeg har hatt det siden var veldig liten, eller fire, så da har det blitt. Baby. Ja, så fint. Du, gratulerer. Det jo helt fantastisk å vinne finalen i ungdomsklassen. Tusen takk. Med så mange startene og så mange fine hester som her. Mm. Utrolig imponerende. Takk. Men fortell om Jade. Ja, jeg greier jo en liten periode av treneren min. Og så kjøpte han hun på auksjon ned i Belgia eller Nederland. Og så rei jeg jo litt, og så hadde hun lyst til å kjøpe ut. Så det var første hesten jeg kjøpte, 4 år, eller tidlig 5 år. Så, ja. Hvor lenge har du hatt den? Jeg har hatt 1,5 år. Ja. Så ja, så rei jeg litt på 1 meter og litt opp. Hvordan er det å ha en ung hest? Jeg synes det er kjempegøy, fordi de er liksom, de har lyst til å kjempe like mye som oss på en måte. De går inn og vet at de skal gå inn og gå feilfritt, og så gjør de det. De gjør liksom litt det vi sier, på en måte. Og så ja, det er jo veldig kjekt å se hvor fine de blir, liksom framgangen. Selv om de går ned og litt opp og sånn, så er det gøy å se at vi har gjort den jobben da med dem. Det er jo veldig ofte at unge hester kan være sprettene, de kan bukke mer, de kan plutselig, ikke sant? De er jo ungdommer, ja. Ikke sant? Så de finner på at de tester deg mer. Hvordan er det? Hvordan har du... Nei, det gjør jo at vi får mer respekt for hester og hvordan de oppfører seg. Og sånn, for 2 uker siden så ble jeg sparket i magen av henne. Men liksom, sånn er det med unge hester, og da har jeg blitt liksom veldig på vakt og sånn av det. Og selv om de er snille, så kan de plutselig komme ut med en fot, og de kan bite, og de kan... klikker litt av og til. Så det er ikke for mye bedre? Nei. Nei. Det er det ikke. Hva vil du, hvilke råd vil du gi til en som vil ha en ung hest og ride den nå? Ha god trener med deg. Fordi det er liksom ikke lett. Uansett hvor snill han er og sånn, så er det godt å ha en god trener. Fordi alt du gjør i ung alder med de hestene, har mye å si for fremtiden med dem. Så det setter liksom en standard på hvordan du gjør det da. Og hvordan de blir senere i livet sitt. Det var veldig bra råd. Å bruke god tid med dem. Ta det rolig og ikke skjønte seg opp i klassene. Gi dem litt fri innimellom og ja. Gjør som de har det bra. Fantastisk. Hvis du skal beskrive baby, hvordan vil du beskrive den? Går ofte feilfritt. Veldig sånn kjempe for meg. Hun er veldig sånn, hvis jeg vil, så vil hun også. Og så, ja, hun er... veldig lettvidd. Som personlighet da? Veldig charmerende og veldig, veldig nysgjerrig. Skal se på alt og bry seg om alt og sånn. Og ja, veldig snill til å være ok, så det er ikke noe galt med hun. Så ja, hun er som en eldre hest i noen kropp, egentlig. Ja, det er veldig fint. Ja. Og så er hun ikke så stor sånn at kroppen tar ikke sånn, vokser ut veldig sent. Ja. Og det tar tid for de å komme og finne ut hvor bena er og sånt, som ofte litt stor. Ja. Og det er veldig, veldig fint. Og det var, det ser ut som dere er et veldig godt team. Ja, ja, vi er litt sånn hånd i hanske, og så har vi blitt litt sånn... Siden jeg fikk jo så ung alder, så har jeg på en måte lagt jo litt sånn jeg har lyst til å ha nå. Så ja, vi passer veldig godt sammen. Ja, hva tror du det betyr for resultatene dine, at dere har den kommunikasjonen, eller at det passer seg sammen? Nei, det har jo alltid med, på en måte... vil det samme på en måte, og hvis jeg vil ri fort, så blir hun med på det, fordi at hun er stor sammen på meg, og er så tøff nok til å være med på det jeg har lyst til. For det er jo ikke alle unge hester som hadde hoppet med løse tøyler og full galopp til siste hinder som jeg gjorde nå. Nei, nettopp. Men det er jo akkurat det, og det er der tilliten kommer inn. Ja. Hvis du ikke hadde, hvis hun ikke hadde kjent deg som hun gjorde, så hadde hun kanskje ikke tur til å høre deg. Nei. Mm. Og sånn, vi gjør ikke det hvert stevne, men når det er finale og har noe å si, og det er mange gode, så må jeg jo gå inn for å prøve å vinne. Selvfølgelig. Mm-hmm. Gratulerer så mye. Tusen takk. Tusen takk for at du delte litt av deg og til. Tusen takk.